Jeg vet ikke om du kunne ta sånn, demonstrere litt sånne geniale ting som finnes på en lugar på toget. Her har vi mange artige ting. Ja. Vi har det. Ja. For eksempel den her. Må slå lyset der, så ser jeg ikke. Hvordan slår du? Lyset der, ja. Sånn, ja. Den her. Jeg vet. Du ikke har lyst til å sette helt inn til veggen, men litt ut av veggen. Du kan ta den til eksempel. Jeg synes det var veldig lyd. Ja, den var fin. Ja, kose oss. Ja, den var fin. Da har vi pratet om at tenk på sånne komfortable, ja, komfortable ting som de som er ute og reiser. En annen ting er jo da fotskammel som du kan dreie ut. Ja. Den er veldig praktisk. For nå koster jeg den ut av veggen. Og så har du beina godt planta. På jorda. Det er en veldig koselig stilling, altså. Kan du sette og spise gulrota? Ja. Ha det kjekt på toget. Ha det kjekt. Ja. Og så kan du se på leselys. Ja. Leselys bakom ryggen. Ja. Ja, det er kjekt. Og så kan du ringe til konduktøren. Hvorfor? Calling. Men det er ikke så lurt. Nei, det er sant.